ONS arrangerer også i år gratiskonsert i Vågen i Stavanger, og denne gangen det stjerneskuddet Aurora som skal stå på scenen som hovedartist. Nå vi bak scenen, og det bare få minutter til Aurora skal stå på scenen her. Og du jo født her i Rogaland. Hvordan blir det å stå på scenen her i kveld? Det blir kjempedeilig. Og så har jeg regnet til å føle meg litt som hjemme i Bergen. Det regner veldig i dag, så jeg setter veldig pris på alle som har giddet å komme. Jeg gleder meg veldig til å opptre faktisk. Det blir kjempedeilig. Det lenge siden jeg har vært i Stavanger nå. Det veldig lenge siden jeg har besøkt barndomshjemmet mitt. Jeg var der for 5 år siden og besøkte naboene våre på Høle. Det var der vi bodde, i Sandnes. Så du har et nært forhold til Rogaland? Ja, jeg har det. Jeg merker sånn at når jeg møter folk med Stavangers dialekt, spesielt hvis de fra Sandnes, rundt der vi vokste opp, så merker jeg veldig at jeg føler meg veldig... Det sånn instinktivt noe som minner meg om den samme følelsen jeg får når jeg ser min mor. En sånn hjemmefølelse, som ganske ekstrem, men det veldig fint. Men i kveld så skal du stå her. Hvordan skal du gi solskinn i regnet til dette publikum? Ja, jeg tok på meg gul. Så kan det være en sol. Ja, nei, jeg liker jo regn veldig godt da. Så jeg har ingenting imot det. Og vi jo under tak, så å si. Det blåser litt regn inn, men det blir sånn, jeg tror det blir en sånn deilig, sånn dramatisk, filmatisk effekt. Ja, det noe å glede seg. Aurora står på scenen klokka 9. Utenfor studio her så det en jente som danser rundt og herjer rundt sånn at folk i redaksjonen sperrer opp øynene, og det intet mindre enn Aurora som nå danser rundt. Hun skal ha konsert i Stavanger, gratiskonsert under ONS for hele byen i kveld. Aurora her med Forgotten Love. Vi har besøk av Aurora. Du litt sånn bilsjuke. Ja, jeg litt kvalm akkurat nå, fordi at jeg så på en video om hvordan man skulle lage en stor gummibjørn av mange små gummibjørner, de spiselige, og så mikset han bare alle fargene. Han sorterte på en måte ingenting, og så ble jeg kvalm. Du satt og så på video mens du var i drosjen på vei opp der? Ja. Det var ikke smart? Nei, det var ikke smart. Ikke, anbefales ikke. Men ellers så virker det som at du i form, altså du virker full av energi før du skal ha konsert i dag. Ja, jeg har veldig sånn rar energi, for det går veldig opp og ned. Jeg var veldig trøtt når jeg kom inn. Ja, så kom du dansende inn her? Altså, det ikke ofte vi ser folk som kommer inn i redaksjonen i NRK Rogaland og begynner å danse og svinne seg rundt. Men jeg måtte få ut litt energi av en annen type energi, så jeg måtte danse litt utenfor her før jeg skulle komme inn. Men så må jeg ha kaffe. Ja. Jeg også litt trøtt. Du også litt trøtt. Jeg tror jeg har litt sånn selektiv ADHD. Plutselig så har jeg det. Jeg veldig energisk i enten en time eller i 10 minutter. Og så det motsatte rett etterpå. Men danser du mye gjennom hverdagen også? Det ikke bare på scenen? Nei, jeg danser veldig mye. Ja. Stort sett. Men det så deilig. Jeg føler at hvis jeg ikke danser, at hvis jeg står veldig mye eller sitter mye, jeg hater å sitte stille og stå stille. Det klarer jeg ikke så veldig godt. Jeg klarer å ligge stille hvis jeg alene hjemme og skal tenke eller meditere og sånn. Da må jeg ligge. Men sånn, jeg føler at ryggraden min får så vondt, eller at han stivner hvis jeg står i ro for lenge, eller så jeg bare liker å kjenne på at jeg kan bevege kroppen min rundt, at han fri, at jeg på en måte løser. Og de bevegelsene du har på scenen, som mange gjerne karikerer litt, og du har liksom spesielle måter å være på, det ting som du hadde med deg før du ble artist? Det ikke noe du tillært som du lagde for at nå skulle jeg være spesiell på scenen? Nei, jeg tenker veldig lite på hva jeg gjør på scenen. Som jeg tror egentlig de fleste gjør. Bare at jeg ser til tider kanskje litt rar ut av og til. Det spørs hvor intens. Nei, jeg ganske liten. 1,60 høy. Og så har jeg veldig stor stemme, som går veldig langt. Så har jeg veldig mye energi og følelser i kroppen. Og så tror jeg, hvis jeg skal synge en sang som skal nå ut til de som står helt der bak, så blir det veldig sånn at jeg bruker det jeg har, tror jeg, for å få følelsen fram. Hallo, folkens, hør på meg nå, altså, litt sånn, eller? Nei, bare sånn, det handler bare om at jeg prøver å formidle en følelse, og at det ikke alltid nok å rope. Spesielt hvis ikke det er en sang som du skal rope, men kanskje viske. Så er det veldig sånn tilfredsstillende å kunne bruke, for det er jo bare
altså uttrykke seg. Akkurat som at vi gråter når vi lei oss. Det nesten bare en sånn fysisk reaksjon, tror jeg. Og når du nå skal holde konsert i Stavanger og nå en stor utekonsert, nå står du der og streiker, du klarer ikke stå stille engang. Nei. Altså, å viske da, og nå et sånt stort folkehav, hvordan det? Er det lett, eller er det? Det alltid noen som hører på de som visker. Alltid det. De folkene jeg også veldig glad i. Det ikke så mange som hører på de som visker. Og verden ikke bygd rundt de som visker i dag. Hvis du tenker for eksempel en av de mest mektige menneskene i verden i dag. Han visker ikke. Han visker aldri. Jeg tror ikke han kan viske. Men det noe med det da. Jeg liker veldig godt å viske når jeg står på scenen, og det deilig å høre at folk prater, at noen ikke følger med. Men det jo en effekt også det, altså. Jeg husker de som fortalte eventyr og sånt, vet du, du var liten og så begynte du sånn. Ja. Det noe sånn helt magisk som kan skje også når du visker, det ikke? Det det. Og så vet jeg at det mye lyd på konsert, og det liker jeg å balansere det litt med sånne øyeblikk der ting veldig rolig. For det gjør noe med de som på en måte inne i verden allerede. De gjør det veldig godt, tror jeg. Og så det veldig sånn koselig at vi har en sånn spesiell ting i lag, fordi at hvis det veldig sent, og jeg tar frem en litt sånn rar, veldig sakte låt som handler om en mann som dreper konen sin, eller et eller annet, sant? Det ikke alle som vil høre på det akkurat nå, og så det noen som begynner å prate og drikker og sånn, og så det noen som står helt liksom i ro og hører etter, og da det veldig kjekt hvis man synger veldig lavt, så merker man at det bare de som følger med som hører det. Så det akkurat som å ha en hemmelighet med bare noen. Og det veldig spesielt, for det merker jeg blir veldig sånn spesielt for de og meg. Ja, kanskje du kan holde en sånn hemmelighet med noen i dag i Stavanger. Men jeg håper det. Vi har jo som vanlig når vi får en artist på besøk, så går vi inn på Wikipedia. Så skal vi lese oss opp og sånn. Så det står der Aurora Aksnes, født 1996, Stavanger. Ja. Hva historien? Jeg bodde på Hølen da jeg var liten. Jeg bodde i Hølen i 3 år, før jeg dro til Bergen for å søke lykken. Høle i Sandnes? Hva historien der, altså? Nei, min mor og far bodde i Sandnes i 14 år, 13 år. I Stavanger i et par år før det igjen. Så og min store søster, som 10 år eldre enn meg, hun bodde der i 13 år. Ja. Hun jo stavangersk i dialekten. Hun snakket sånn? Ja, og jeg har noen ord av og til, og min midterste søster, eller vår midterste søster, hun høres ut som hun fra Haugesund. Og det som blanding liksom, midt imellom Høle og... Vi har ganske mange dialekter i familien. Ja, har du vært mye på Høle etterpå? Ja, det var det. Men nå en stund siden besøkte naboene mine der. De kommer i kveld og ser på. Ja, det kjekt at det kommer folk fra Høle for å høre på, ja. Veldig. Ja. Og så du glad for at det gratis konsert? Ja, veldig. Jeg elsker å gjøre gratis konserter. Hvorfor det? Fordi det så gøy at det ikke handler om... Jeg vet ikke. Det noe annet som skjer med folk. Og måten folk opplever noe, og måten folk sin innstilling til en ting når det ikke handler om penger. Som ikke sånn åpenbar, men han bare der, sant? Det en helt sånn annen sånn naturlig, jordnær nytelse, føler jeg, av noe som veldig sånn valgfritt. Du kan komme og gå halvveis. Nei, jeg vet ikke. Jeg liker når det ikke har så mye med penger. Ja, ikke så mye penger, men det sikkert noen som har betalt for å ordne at det blir konsert, stor konsert, ja. Og det oljebransjen som ordner dette. Men etter konserten i Stavanger så ser jeg, da det bare Berlin og Paris og London og Manchester, hele rekke, så du fyger rundt i hele verden hele tiden. Hvordan trives du med det livet? Ja, vet du hva? Jeg likte ikke det livet før. Jeg likte det i begynnelsen, for det var det nytt. Alt som nytt litt gøy. Men så ble det ikke nytt lenger, og da var det ganske slitsomt. Men så begynte jeg å forstå hvor glad jeg var i bøker igjen. Oppdaget på en måte bøker litt på nytt for 3 år siden. Og da, det hjelper veldig mye. Jeg leser en bok i uken, eller en måned. Ja, så du ikke rundt omkring og ser alle disse byene, altså? Nei, jeg ikke så fascinert av byer. Jeg synes de helt like, jeg. Ja. Uansett om en by mye større enn en annen, så det fortsatt masse folk og butikker og... Egentlig kunne du tenkt deg å være på Høle? Ja, mye heller. Hva tid blir det Aurora-konsert på Høle?
og til neste år. Det burde det blitt. Gratis. Ja. Og det har jeg lyst til. Hva gjør du før konserten nå da? Danser, sånn som jeg gjorde nå, før intervjuet. Beveger kroppen egentlig. Jeg passer på, for jeg beveger jo veldig mye. Det er veldig sånn rart, av og til så blir jeg overrasket av min egen kropp når jeg opptrer, at han gjør noe jeg ikke var forberedt på. Så jeg har før i tiden fått strekk et sted, eller skink i nakken, på grunn av at jeg gjør noe veldig sånn drastisk og skarpt med kroppen før jeg visste jeg skulle gjøre det. Altså, fordi at det er nesten som en spasme av og til. Så jeg må passe på at jeg er varm, altså kan de få litt vondt i det lange strekk. Ja, akkurat. Så jeg må varme opp musklene. Så de som skal se deg i kveld, aner ikke hva bevegelser vi kan vente oss, eller? Spasmer. Med Aurora altså i Stavanger sentrum. Det blir spennende å følge den store konserten, og så får du ha lykke til ut i verden da. Takk. Takk for at du kom på besøk til oss. Her skal jeg høre Queendom, det er den andre singelen fra det albumet som kommer, eller? Ja. Jeg ser frem til det.